Sitt av Ole Geir Solheim. Eid og trent av Louise Moaugen og kusk var Magnus Teigen Gundersen. Vant foran 9 Bossum Faksen, og tredje gikk til 5 Hugo Beck. Kilometertid på vinneren var 27,2. Og vi ønsker Fjordjerka, Magnus Teigen Gundersen og kretsen rundt velkommen til seremoniplass. Du verden, du verden, du verden, du verden. Her kommer altså Fjordjerka og bare feier rundt navnsterke konkurrenter og forsvinner ifra og greier å holde hodet først til med helt inn til mål. Det var et sjokk. Det var et sjokk i spillet. Det var en 60 oddser ble det sagt her. Du verden hvor overraskende, men hvor morsomt, hvor trivelig og fortjent. Strålende. Kom her nå, Magnus, på den siden her. Det passer best, det vet du. Hva er det du har stelt i stand? Nei, det var litt overraskende, men samtidig så har jeg sett at hesten har gått ordentlig til løpet i Norge. Jeg hadde jo aldri kjørt den før, men... Var det første gangen du har kjørt denne? Ja, jeg har aldri kjørt den før, så det var et godt bekjennskap. Ja, du verden, tenk om alle nye hester kunne slutte med sånn suksess. Ja, da hadde det vært veldig enkelt dette, så det var en kjempefin hest jeg fikk kjøre som Eira har gjort en veldig god jobb med. Det var ikke store hesten, men hun flyttet beina sine. Du, nå har jo så vidt sesongen startet her i Åring, og dere har vært der med to av stallens desidert beste hester. Det er i hvert fall noen av de beste, da. Og du kommer gjerne hit og hele tiden, har du sagt før, det vet jeg. Ja, vi kommer gjerne hit. Det er en kjempefin bane å kjøre på. Trivelig og ikke så langt å kjøre ellers, så vi kommer hit så ofte vi kan. Altså pappa, vet du, med sine aner nesten fra svenske grens, han liker seg her borte, skjønner du? Ja, han gjør det, og når det er fine løp her å kjøre, så vi får skrive ut fine løp. Det får vi prøve på så godt vi kan. Gratulerer med seg nummer to, og så må vi få lov til å prate litt med Louise. Du verden, gratulerer. Tusen takk. Hun har vist fart, hun har vist at hun kan, men hun har vist også at hun kan gi litt blaffen. Ja, eller hun trenger å få det på sin måte. Ja, og med rygg så speeder hun fort, og en 2-6 er fordel for henne. Så stikker da Fjordjerka allerede 600-700 meter fra målet og bare blåser rundt dem. Jeg var litt redd for at hun skulle bli alene foran og bremsa, men Magnus ordna det. Men du, når du reiser til Sverige, så vet vi at kuskene kan ha med seg pisk bare for å eventuelt korrigere og vise litt. Er det til hjelp for å kjøre din hest? Ja, det er det. Jeg hadde med en før i dag også, og han hadde også stor hjelp av den, og han ble med 4. Så... Det så jeg. To fine hester. Ja, kjempefine. Du har et godt minne du da, når du reiser fra Åring i dag. Veldig. Velkommen tilbake. Takk, takk. Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations. Be happy and content.
Og vi har totalisatorresultat ifra femte løp. Nummer 6 i vinnerodd 65,35. Tvilling 6, 9, 122,64. Trio 6, 9, 5. 3627. Plassodds 8,35. 1,57 og 3,90. Så går vi over til Grand Slam.